synes jo det bekymringsfullt sånn som det ut fra Grytting mot Haukenes og særdeles det sørgående sporet ser vi at det ganske dypt. Og det vel sånn cirka en kilometer har landet at det veldig dypt. Og vi bekymret for at det kommer til å skje en del ulykker i løpet av vinteren når de her sporene blir fylt av snø og is. Og derfor så har vi valgt å varsle Nordland fylkeskommune og gjort Hadsel kommune kjent med den bekymringen som vi har. Så det jo selvfølgelig en par andre plasser også her mellom Grytting og Stokmarknes der det bekymringsfullt. Og det jo på Børøybrua, begynner å bli dype spor, og ikke minst i sykehusbukta. Og det mener vi at Nordland fylkeskommune bør se på å gjøre noen tiltak for å forebygge trafikkulykker. Sporet er jo selvfølgelig at du blir liggende ned i sporene og ikke kommer deg opp, og når du skal opp av sporene, for eksempel i forbindelse med forbikjøringer, så vil du måtte ratte eller svinge såpass mye at faren for å få sleng er ganske stor. Og da kan du jo få sleng sånn at du både går ut på høyre og venstre siden og treffer motgående trafikk, så det er jo bekymringsfullt, og det ønsker vi å forhindre. Vei, men det er jo våre innbyggere som vi ser at det er jo en vei som har god ganske ulykkesbelastet. Og de som kjører, de kjenner jo igjen i dype spor. Så vi ønsker å få gjort det med det. Helt mulig. Vi ser jo av skjertet som kommer opp, så er det jo litt. Jeg synes det er litt for dårlig at de skal være nødt til å sette på midlertidige skjert. Vi ønsker jo at det skjer noe.